ikke noe spesielt, men har du hørt noe om Garm? Jeg har ikke hørt noe om han, men jeg vet i hvert fall at jeg skal ha kamp mot han. Nei, det jeg som skal ha kamp mot Garm. Hvorfor skal du ha kamp mot Garm? Fordi helt siden jeg startet på NWF, da jeg debuterte, de har angrepet meg nesten hvert show. Og derfor fortjener jeg en kamp mot han. Ja, du fikk med det hva de gjorde med meg på siste show. Og du fikk med det at jeg måtte gå i finalekampen i Ungbro med hjernerystelse på grunn av Garm. Ja, han... Det jeg som fortjener det. Han knuste et tastatur over huet mitt. Nei, vet du hva? Jeg skal ha kamp mot Garm. Nei, vet du hva? Jeg skal ringe forbundskansler Vold, så finner vi ut av det. Ja, gjør det. Hallo? Hei. Hei, det er Heinesh. Jeg og Russland, vi står her og vi diskuterer om hvem skal gå mot Garm på Kongen på Haven. Og jeg synes det jeg som fortjener å gå kamp mot han. Hva? Sa du det? Nei. Hva? Det er TJ! Hva? TJ, hvorfor skal TJ gå mot han? Hva? Ja. Hva?